Hvorfor sa du ingenting om det her? Jeg ville ikke at du skulle tro at jeg gjorde det med vilje. Hvorfor skulle jeg trodd noe annet? Jeg tenkte at hvis jeg bare lot den ligge, så ville du kanskje ikke se det. Du lar det jo ikke ligge da. Du gnir det utover hele gulvet vårt. Så i stedet for å la det ligge, så tenkte jeg at hvis jeg skrubber det rent, så får du aldri vite det. Så du skulle lyve for meg? Ja. Nei, ikke lyve. Skjule. Det er samme konsept. Etymologisk så er det ikke din dumme... Nå passer du deg! Jeg sier bare det er en forskjell. Dette gjør du hver eneste gang. Hæ? Se! Der gjør du det igjen! Du hører ikke på det jeg sier. Jeg sier at jeg skal skjule noe for deg, og du hører at jeg skal lyve for deg. Jeg orker ikke mer. Kristoffer, jeg vet at du har blitt med i en etymologisk ordbokklubb på Skansen. Og etter det har du ikke vært spesielt lett å leve med. Ordsmedene. Hæ? Klubben Ordsmedene på Skansen. Jeg spurte deg nå en siste gang. Hvorfor sa du ingenting? Jeg ville bare se hva som skjedde hvis jeg blandet cola og Mentos. Og hva fant du ut? At det var dumt av meg. Bare skrubb det rent, og så prater vi ikke mer om det, ok? Men Ordsmedene har møte nå! Skrubb det rent, og så kan du få gå.